Jeg har kalt han Valderøyas neste store sønn. Det er en mann som gikk ut høyt i dag. Han sa på intervjuet i forkant at det er viktigere å få den beste bløffen kontra å bli norgesmester. Står du fortsatt for dette? Altså, alle bløffene mine er å bli kåla, så nei, kanskje ikke det. Men det blir god glid i dag, så jeg må si meg fornøyd da. Snakket i forkant her med Morten som skal spille heads-up med, ja. Som sier at dere har to veldig forskjellige veier til denne heads-upen. Du har spilt alt, han har ikke spilt noe. Det kan hende. Ingen kommentar. Altså, si det sånn. Hvordan kjenner du på nervene nå, før du skal inn i denne duellen? Ikke noe særlig, egentlig. Jeg er veldig rolig. Hele dag, føler jeg. Fikk søve godt i natt, så det... Jeg tror det kan bli bra, heads up. Har du det gøy? Ja. Eller, ja. Jeg har litt sånn skyldfølelse på noen hender her, men ellers er det bra, ja. Veldig gøy. Lykke til, vi gleder oss. Takk for det.